Jeg skulle gjerne spist mer fisk, men jeg synes det litt vanskelig akkurat det der med fisk. Nei, fisk superenkelt å lage. I dag bruker jeg squash, rødløk, cherrytomater og oliven. Alt opp I forma. Modne cherrytomater gir litt sødme og syre til retten. Olivenolje, salt, pepper, så til slutt litt salt. Skal det inn I ovnen I 5-6 minutter på 180 grader. Nå grønnsakene bakt litt, så legger jeg på pene torskestykker. Så bakes den videre I 10 minutter. Etterpå skal jeg ha på sort oliven og basilikum. Ut av ovnen så ser den sånn ut. Dette klarer du å lage. Ja, det der hadde jeg klart å lage. Det ser kjempegodt ut. Nå har vi samlet 7 enkle retter du garantert får til på godfisk.no.